Hei, jeg heter Gry Hammer, og velkommen til min podcast. Her vil jeg ta opp tema jeg brenner for, og som jeg mener vil bidra til å øke bevisstheten om et bærekraftig liv for mennesker, dyr, natur og moder jord. Kanskje vil flere av gjestene jeg inviterer utfordre oss til å se på livet våre og været vår på nye måter. Det er i alle fall mitt mål. Tusen takk for at du vil lytte til min podcast. Velkommen tilbake til podcasten, Sofie Heksberg. Tusen takk, veldig kjekt å få komme tilbake. Og gratulerer med ny bokutgivelsen. Takk for det, altså. Den vi veldig stolte av. Vi begynte jo å teste lyd i sted, og da skulle jeg si adressen min, og den ble jo da feil, så da fant jeg ut at kanskje jeg må lese denne boka, for den heter nemlig «Ut av hjernetåken». For det er kanskje greit å komme seg ut av den når du ikke husker det jeg har adresse. Det kan være veldig fornuftig, ja. Hva det var som gjorde at du og han, Erik, ville skrive en bok om hjernetåke? Jo, grunnen til det var, altså dette med hjernetåke, det uttrykket der, det har jeg hørt siden jeg startet med mat som medisin i 2006. Mm. Så veldig mange pasienter, de har snakket om hjernetåke, men de har også definert det som ull, dott i hodet, eller bommel i hodet, eller et bånd som er liksom rundt hjernen. Ja. Så det har jeg hørt i veldig mange år. Og så var det jo sånn, når vi skrev den boken som heter Nytt blikk på autoimmunsykdom, da har vi jo snakket om det at forskjellige matproteiner kan gi betennelse i kroppen. Mens vi touchet så vidt inn på også dette med disse små matproteinene som ikke helt fordøyd, som kommer over i blodet, de kan også passere blod-hjernebarrieren og komme seg inn i hjernen. Og når de kommer seg da inn i hjernen, så hekter det seg på morfinmottakere og kan gi en morfin-lignende effekt. Mm. Og den effekten kan da bli sånne ting som hjernetåke, redusert konsentrasjon, hukommelse, veldig sliten, veldig trette, noen er nedstemte, noen er deprimerte, men liksom en sånn fellesnevner der er ofte den hjernetåken. Mm. Så det er rett og slett ruset på mat du ikke tåler? Ja, rett og slett. Og ja, så grunnen til at vi skrev den, det er jo at veldig mange av disse pasientene, de farter jo rundt i helsevesen og ut og inn, og de tar CT og MR og masse undersøkelser og det ene og det andre. Og så, ja, så er de, ofte så er de jo sykemeldt, de fikser ikke jobben, og de går kanskje på avklaring på NAV, og en del av de blir ufør. Forskjell om at de ikke bruker disse samfunnet, og at ja, rett og slett. Det er noe med hodet. Ja, og så er det jo noe med hodet. Ja, det er jo noe med hodet, og energien også, ofte kombinert med energitap. Så derfor så hadde vi lyst til å skrive at her er det hjelp å få. Ja. For veldig mange, tror jeg. Ja. Mm. Ja. For du har positiv erfaring med å få pasientene dine ut av hjernetåka, både du og Erik. Ja, så denne boken, den er jo veldig fokusert på disse små matproteinene som kan gi de problemene. Og på en måte, når jeg startet med lavkarbokosthold, så var det jo mange som kom ut av tåka, for da gikk de på et lavkarbokosthold, og et lavkarbokosthold er jo også uten gluten. Mm. Så da forsvant jo gluten. Det kan jo også være at det stabile blodsukkeret hjalp veldig bra, men ikke sant, gluten forsvant jo. Men så er det jo også en del da, som vi har funnet ut, at noen blir ikke helt bra, selv om de kutter ut gluten. Og hva var det med de? Ikke sant? De ble ikke kvitt hverken betennelse eller hjernetåka. Mm. Så når vi da fikk de verktøyene, at vi fikk tatt forskjellige prøver, blant annet antistoffer som gikk på dette med betennelse da, men også dette med disse små peptidene, de kan vi påvise i urin. Så da kan vi jo se, er det gluten, eller er det faktisk melk, eller er det begge deler? Og nå har vi også fått test på egg. Så de som da, altså vi har jo hatt de som begynte på et lavkarbokosthold, så faktisk bare ble verre og verre. Så noen gikk bare mer og mer i tåka, for det var jo masse fløte, rømme og krem fraiche og så videre. Ja, ja. Og så fikk vi testet det, og så når de da fikk vekk melk, så var det en viktig faktor. Okay. Men hvis du da sitter da med hjernetåke, og kanskje du er litt sånn tungsindig også, fordi at depresjon, både depresjon og egentlig angst og hjernetåke er jo sånn konsekvenser også av at du et mat du ikke tåler. Ja. I verste konsekvens. Ja, absolutt. Og så skal du da få beskjed om at du skal leve lav karbo uten gluten og melk. Altså, da, jeg tror det er mange som blir ekstra tungsindig og full i tåke. Riktig. Altså, ja, hvordan klarer man på en måte å formidle det her til en pasient eller til en mottaker, da, for eksempel den boka her, og så på en måte klarer å beholde
livsgleden, for det mange ja. Har jo en veldig sånn sterk følelsesmessig forhold til mat. Ja, selvfølgelig. Så derfor det første så det sånn at vi forskjellige. Noen kan ha problemer med gluten, noen for mye sukker, noen kan være på melk, ikke sant? Mm. Og så det sånn at hvis jeg sier til en pasient, du bør faktisk kutte både gluten, melk og egg og gå på lavkarbo, mm-hmm. så kan de si at det null problem. Jeg gjør alt for å bli frisk. Bare fortell meg hva jeg skal gjøre. Jeg gjør det. Mm. Andre kan si at dette var trist og leit, og nå nesten på å grine, og noen begynner faktisk å grine også, for de ja. Synes det vanskelig. Ja. Men da tar vi jo tak i det som verst. Så hvis det for eksempel melk som liksom det slår ut på, det det som greia, da det jo kanskje ikke så veldig viktig med noe lavkarbo, da det viktigste å få vekk melk. Ja. Og det gjelder jo også barn, ikke sant? Vi har jo en del barn også som ikke tåler melk for eksempel, mm. og da går vi ikke hardt inn for lavkarbo, da det melk som blir bort. Altså, da det ikke bare melk. Fokus kanskje på det med minst mulig prosessert, altså ultraprosessert. Ja, det har vi alltid, råvar, sant? Vi ja. Alltid går for det mest mulig naturlig mat laget fra grunnen, og så uten melkeprodukter. Og det jo ikke bare melk, men det alt som laget av melk. Ja. Ja. Fra et dyr da. Mm. Mm. Kan du si noe om vanlige plage i tillegg til hjernetåke? Ja, det det. Altså, jeg tror vi har ikke hatt veldig mange som bare kommer og presenterer «Jeg har hjernetåke, kan du hjelpe meg?» Nei. For det dukker opp i samtalen. Sant? Vi har jo konsultasjoner på 3 kvarter, så da spør vi jo alltid både nede med konsultasjoner og kommelse, men de kan komme med alt fra eksem til leddgikt til fibromyalgi og vondt i kropp. Og vondt i magen og migrene definitivt. De har veldig mange symptomer ofte. Mm. Så dette på en måte veldig ofte en del av det. For de har jo som regel også disse antistoffene som da gjør at det blir inflammasjon eller kroniske betennelser i kroppen. Så som regel så har de mange forskjellige ting. Så det bare en del av det som kommer frem når vi spør. Men hva da din erfaring når folk kommer til dere og vil ha hjelp? Fordi det har mange diffuse helseplage. Ja. Kanskje litt vondt i magen, eller kanskje har mage og migrene. Da. Den det kan jo være en kombinasjon. Ja. Har mage og migrene. Det kan det, absolutt. Og veldig trøtt. Ja. Eller har mage og migrene og litt sånn ustabil tumør. Ja. Ja. Har dere liksom erfaringer med at dere kan få deg ut av dette her? Altså, kan du fortelle litt om hvordan, ja, konkret eksempel ifra ja, men det som du bare nevner der da, for eksempel akkurat sånn har mage og migrene. Mm. Så det som veldig mange kan ha der, altså vi tar jo anbefaler de tester, vi anbefaler jo ofte sånn matintoleransetester, og da inkluderer vi jo dette med antistoffer mot proteiner i mat, og peptider i urin, fordi at det de to sammen gir oss et veldig bredt og godt bilde, og de samsvarer veldig ofte også med de to vidt forskjellige metoder. Og da det gjerne sånn, så noen med migrene blir veldig bra på et lavkarbokosthold, da det jo stabilt blodsukker, fravær av gluten. Mm. Men det også noen som går på et sånn lavkarbokosthold som ikke blir kvitt migrene, så tar vi tester på de, så det kjempeslag på melk. Mm. Så når de da fjerner melk og melkeprodukter, så forsvinner migrenen. Men så har du også dette da med hard mage, for hvis du har disse såkalte kasomafinene, som disse små proteinene da, som har forlatt tarmen på grunn av det som heter lektarm, før det ferdig nedbrutt til aminosyrer, så kommer jo de over i blodet, og de kan da, og så får du disse peptidene som kan da gi migrene, for eksempel. Men samtidig så det jo sånn at morfin, en viktig effekt av morfin, jo forstoppelse. Så veldig mange av disse forstoppet, fordi at tarmen har ikke den motiliteten eller bevegelsen som den skal ha, for den påvirket av morfin. Ja. Så det jo ganske interessant. Så vi har veldig mange som forstoppet, så får du veldig mye bedre når de kutter det proteinet de ikke tåler, og ofte melk. Men på den andre siden så vi jo forskjellige, så noen som har intoleranse for melk får diarré. Noen av de må jo gå på do 20 ganger om dagen, altså det bare renner ut av de. Noen har det sånn. Ja. Så det liksom så forskjellig, så det ikke en regel som gjelder for alle. Nei. Nei. Og det det dere har skjønt. Ja, men derfor så har vi så nytte av de testene. Men vi har jo selvfølgelig en intuisjon på det, og det har jo ofte pasienten også. De kan fortelle liksom, nei, jeg har aldri kakao, nei, og grisen grunnskøt, og da går det galt, og altså, da blir kvalm og uvel, og, eller nei, hvis vi spiser for mye brød, så får vi vondt i magen. Så de har ofte en sånn fortelling, ofte fra barndommen egentlig, på hva de tåler og ikke tåler. Mm. Har du ikke en erfaring med at når du ikke har når dere har pasienter da, som virkelig
ser sammenhengen mellom hva de eter, og at de får det bedre når de unngår det, og tar andre bevisste valg, liksom. Ja. Har du ikke erfaring med at de på en måte klarer å holde seg til det, eller er det veldig lett for mange å havne tilbake igjen til ja, nå er jeg noe med tante og Gunda som har laget vafle, og nå er jeg nå på bursdagsfest. Ja. Og det er veldig lett å havne tilbake. Så vi har jo de som kommer til oss andre gang og tredje gang, eller ja, så faktisk gjør det, som har gått endre kosten, blitt kvitt utrolig mange plager, altså kommet ut av hjernetåken, blitt kvitt migrenen, blitt bra i magen, har ikke vondt i musklene lenger, og så gjør det en stund, og så er det akkurat som du sier, og så er det et selskap eller en ferie eller noe sånt, det kan ikke skade litt, og så er man jo utsatt for et ganske stort press, må jo kose oss litt, liksom, ja, du må jo ha litt kake, ja. Og det gjelder jo egentlig det samme med, på en måte, med alkohol også, ikke sant? Du må jo ta glass vin, ikke sant? Mm. Ja. Så det er de veldig utsatt for, og da er jo veldig mange av disse, da er det lett å komme tilbake, og liksom sukkeravhengig, altså da kommer liksom disse sånn de fleste av oss synes jo det er godt. Ja, men det er jo godt. Ja, men de fleste synes det er godt med brød, poteter, ris og pasta og sukker og ost og yoghurt og i det hele tatt. Så når da alle plagene kommer tilbake, og det er derfor vi oppfordrer det til å notere litt, ikke sant? Altså hvis du nå skjeier ut, så noter litt hvilke symptomer kommer tilbake, og hvordan har du det når du føler det veldig bra, så kan du se litt i notatene dine. Fordi at hvordan det egentlig var når du følte det vel da. Mm. Så det er litt lurt altså, at man gjør det. Og så tenker den, nå kan jeg ikke ha det sånn igjen, nå må jeg skjerpe meg igjen, liksom, og skjerpe meg. Og så da sier vi sånn, ja, øvelse gjør mester, ikke sant? Jo flere ganger du prøver og feiler, jo mer lærer du underveis. Så hvis man bare tar lærdom av det man opplever da, så er det jo ok. Ja. Og sånn har vi gjort i denne boken også da, at vi liksom, at det kan være lurt å lage et litt verktøy, som du kan notere i den boka, du setter et kryss, ikke sant? Omtrent hvor ligger du i forhold til bomull i hodet, i forhold til konsentrasjon, hukommelse og så videre. Og så kan du kanskje gjøre det en gang i uken, og så kan du lage et sånn et månedsopplegg hvor du da ser på det. Så det er ikke så dumt å registrere det, for ofte er det sånn, hvis du plutselig får det veldig vondt, så merker du det veldig godt. Ja. Men hvis du stadig blir bedre og bedre og bedre, så merker du ikke så det godt, for det er helt naturlig å være helt bra og føle seg frisk. Ikke sant? Ja. Men for å, også er det veldig mange som har hatt masse problemer siden barndom, og de har alltid hatt vondt i magen, og alltid vært i tåka og hatt vondt i hodet. Og de tror det skal være sånn. Ja. Nei, for det altså jeg har jo sikkert vært i tåka i store deler av min barndom og ungdomstid. Ja. For jeg tålte jo ikke den maten som jeg levde på, som alle andre levde på, som på en måte kulturen vår forteller oss at vi skal riktig leve på. Ja. Og så har du jo sakte, men sikkert gått dit at enda ikke lenger har betennelsestilstander i kroppen, at når man ikke er sånn overarbeidet som ikke akkurat nå, når vi prater nå, og har hatt masse sånn familiært så dødsfall og sykdom og lidelse, liksom. Mm, mm, mm. Ting som du ikke kan styre helt i livet, ikke sant? Så kjenner jo jeg at jeg har det jo veldig bra, men jeg husker jo ikke. Jeg tenkte jo ikke når jeg var 20 år at jeg ikke hadde det bra, for jeg hadde ikke noe sammenliggende med, men nå har jeg jo noe sammenliggende med. Ja, det er nemlig det. Men det merket jeg først når jeg, for eksempel da fær på ferietur og spiser en frokost på et hotell og eter mat som jeg ikke, eller eter vafler hos tante Gunde, som jeg lager på en måte som jeg ikke eter det på. Eller på alle disse her hersens kioskene til alle disse barneidrettsarrangementer. Det er det jo Toro-vaffelrøret med melange-margarin som skvises ut, ikke sant? Eter jeg en sånn, så blir jeg kjempedårlig. Ja. Men jeg kan ikke huske å ha en erfaring med at jeg følte at jeg ble kjempedårlig når jeg levde på den maten. Nei, og da, det som jeg har begynt å forklare det med da, det er at hvis du lever på et sånn, ja, helt vanlig kosthold med relativt mye dårlige ting, i hvert fall sånn som vi tenker det da, så er det liksom veldig mye støy, og du klarer liksom ikke helt ta signalene. Men hvis du tar noe vekk, for eksempel da, gluten eller sukker eller prosessert mat eller melkeprodukter eller det du tenker, og spiser veldig rent og bra. Mm. Hvis du da tar inn igjen det andre, så er all støyen borte, og så kjenner du så veldig tydelig at det, oi, nå kom det noe som kroppen ikke likte. Ja.
Du får det veldig tydelig. Men da det noen som kanskje tror at jeg tålte jo å spise brødskiver før, og nå tåler de liksom ikke. Ja, det en vanlig. Ja, det en vanlig sånn forklaring at det må du ikke slutte med, for da tåler du ikke til slutt. Men det som sannsynligvis forklaringen på det, det det at hvis du for eksempel før spiste masse brødskiver, og fikk det masse gluten, så jo gluten som da dette melkeproteinet har en morfin-lignende effekt. Mm. Så det har jo på en måte en smertelindrende effekt, for eksempel i magen. Men så, sånn at du merker det ikke så godt, men når du tar det vekk, og så begynner å spise det igjen, da har du ikke de smertestillende peptidene lenger, så da får du vondt i magen. Men summa summarum så har du jo en mye bedre helse, for du har jo kvittet det med alle betennelser, og ja, har mye sunnere mat. Det må man kanskje da ha en liten forklaring på, hvis du kommer da tilbake igjen, som du sa, for tredje eller fjerde gang, og egentlig vet at dette her gjør meg bra, men jeg synes det vanskelig å stå i, fordi at alle rundt meg lever på en annen måte, og jeg liker ikke å være rar og annerledes, og sitte og si nei. Ja, og det er jo det er faktisk vanskelig, og det, men det litt forskjellig for de forskjellige familiene. Noen familier er det bare kaker, vafler og kos og godteri hele tiden, mens andre er litt mer sånn, ja, de spiser mer sånn, ikke så mye sånn kaker og baks og den type ting da. Mm. Så det veldig forskjellig på hvilke utfordringer de enkelte har i forhold til familie og venner da. Ja, det kan egentlig være tilfeldig. Hva? Ja, det kan jo nesten være litt sånn tilfeldig. Ja, ja. Mm. Så noen må slåss litt mer enn andre. Men jeg tenker sånn, jo sykere du er, jo viktigere er det at du bare står i det, uansett hva omgivelsene måtte si. Mm. Det blir jo som for eksempel, hvis du har sluttet å røyke, så kan du ikke begynne å ta en røyk, fordi at naboen sier du må jo kose oss litt. det går jo ikke, og det blir litt det samme her. Før var det jo veldig mye sånn at nei, jeg kan ikke spise brød og sånn, for jeg går på lavkarbo for å slanke meg. Men ikke sant, det er jo mye lettere hvis du har et argument, beklager, men jeg kan ikke spise det, for jeg har vondt i magen faktisk, så det vil jeg gjerne unngå. Eller jeg får vondt i hodet eller noe. Hvis du begrunner det liksom mer sånn plager og sykdommer, så er det kanskje lettere for andre å forstå. Ja. Ja, nei, jeg kom med sånn, når jeg har boka mi, kom med noen sånn råd til hvordan en på en måte skal kunne ordlegge seg da, hvis det, for du blir jo gjerne konfrontert. Må ikke du være så hysterisk, og, og hvorfor det da? Noen har stått der og laget om at kom igjen da, et litt av dette her da, og det er lov å kose seg litt av og til, og disse her vanlige argumenter, og det er sånn, det som jeg har begynt å si, som gjør at jeg ikke havner inn i disse diskusjonene, hvorfor det? Jo, fordi, og så skal jeg begynne å holde en lang tale om peptider og morfinlignende. Altså, folk ramler av. Altså, folk som ikke er interessert, og egentlig er litt kritisk til meg, er jo egentlig ikke interessert i svaret ditt. Nei. Men da bruker jeg å si at men det er sånn at jeg føler meg mye bedre når jeg lar være å spise det. Riktig. Og derfor så velger jeg å la være. Ja. For å få på en måte denne litt sånn positive inn i det også, at jeg har det bra når jeg lar være. Støtt meg i det. Liksom. Det har vi jo kjent på. For hvis du snakker liksom bare sånn helse generelt, ja, men da er det plutselig religion, ikke sant? Men hvis du sier akkurat det, hvis du bruker, jeg føler meg faktisk mye bedre når jeg spiser sånn, derfor gjør jeg det. Og så er det jo da faktisk forebyggende, men at du faktisk føler et veldig godt argument, synes jeg. Og så har du jo også dette her som dere skriver om, som vi har vært så vidt innom det her med alkohol. For meg er det rottegift på min tarm. Rett og slett. Og det er litt trist da, når man har et samfunn der alle voksne bør hygge seg rundt. Det er riktig. Et bør, sier jeg, fordi at det er nesten noe som ikke stemmer hvis ikke man spretter en flaske rødvin eller ti i festlig lag. Og det er ikke det at jeg ikke liker det, det er kjempekjekt. Men det blir jo så fryktelig dårlig av det. Men det har vi jo også, utover disse peptidene, hvis vi snakker om det, altså disse små proteinene som kan skape problemer i hjernen, så har vi jo også tatt opp en del andre ting som er problematisk. For eksempel dette med alkohol. For det ene som du sier, det påvirker tarmen, og det bidrar jo sterkt til dette som heter lekktarm, at det kan lekke gjennom ufordøyde proteiner der, og andre ting for den seg selv. Så det påvirker jo tarmen, og det kan sikkert mange kjenne dagen etter hvor de har drukket alt for mye vin, for eksempel. Vi har møtt på forlagsfest, og jeg har drukket 3 glass vin dagen etterpå. De gjør det. Ja, for eksempel. Veldig sånn løs i magen. Det blir mange, og uggen liksom i magen. Det er det mange som kjenner på. Så det påvirker jo tarmen. Og i tillegg da, ikke sant, så det påvirker jo veldig hjernen, det vet vi jo, ikke sant? Ja. Så det er jo ikke noe godt hverken for tarmen eller hjernen. Men vi har en kultur som gjør at vi nesten, altså, jeg husker jo før, altså når jeg ble gravid, så drakk jeg jo selvfølgelig ikke. Men da var det sånn, åh,
Da spurte jeg folk, ja, du skal ha fest her og der. Da følte jeg at du var på en måte innlært til at du skal drikke når det fest. Mm, ja. Og når jeg da var gravid, så syntes jeg det var så kjedelig å ikke kunne drikke at du gadde ikke gå på den festen. Riktig, sant? Ja. Og sånn bør det være. Ja. Det bør jo ikke være nei, sånn. Men vi har jo, vi lever faktisk i en kultur, også de unge som vokser opp nå. Ja. Dette du skal drikke. Du skal liksom forventes at du skal ha en komme på den frekvensen der. Ja. Som gjør at alt blir litt ekstra morsomt, og du blir ekstra åpen, og du får jo sånn, den har jo den funksjonen at du demper angstsymptom, du blir mer åpen, det har nesten litt sånn der, det blir sammenlignet med, hva det heter, jeg har ikke prøvd det, kokain. Ja, riktig. Faktisk like stimulerende virkning som det. Ja, ja. Og så har du da den baksiden av medaljen som, kanskje veldig mange kjenner på, men som man ikke egentlig, tenker på, ja, litt sliten, og så er det på en igjen da, og så er det da, neste helg, og så er det på en igjen. Ja, ja. Og så er det en evig runddans, men også forstå hvor egentlig skadelig det er for fordøyelsen. Ja. Når man holder på og har det på en måte som en del av kulturen sin, og vi blir også, det finnes jo masse studier som sier at det er lurt å drikke, men det, altså rødvin, det, det er bra for ditt og bra, mange helsebøker som anbefaler det. Det er sikkert mange helsepersonelle leger som ønsker at det skal være bra også, det er jo noe med hvem man ønsker at det skal være ok, ikke ikke sant? Og så finner man de argumentene der, men ikke sant, akkurat antioxidanter kan du få andre steder enn å drikke vin. Ja, det kan du. Så det må du absolutt ikke ha. Og jeg skulle jo ønske at jeg hadde kjempegodt av det, for jeg elsker å ta med et glass vin. Ja, riktig, ja. Så det er litt sånn, du blir, det var det jeg ville snakke om, det er liksom, du kan bli litt sånn trist da. Når du liksom, kanskje det, nå kanskje det. Min erfaring er jo at når jeg kjenner hvor godt det gjør meg å ta hensyn til meg og ikke sammenligne med alle andre, for det er på en måte det som er kultur. Kultur er at vi skal være sammen om noe, og det er det som skaper en kultur, at vi står i lag om noe. Men hvis den bryter den kulturen og bare prøver å leve i den kulturen med å være en liten særing da, så er det fullt mulig å ha det bra innenfor rammene av en eksisterende ukultur. Ja, men det er jo veldig greit hvis omgivelsene kan være litt behjelpelige, og hvis de ikke er litt behjelpelige, for eksempel med å ha noe mat så du kan spise i et selskap, så får du bare ta med deg litt mat da, tenker jeg. Ja, du må ta større ansvar for din egen... rett og slett. Ta med deg noe eget du kan spise til middagen, ta med deg en kake som alle kan spise, for eksempel inklusive deg selv. Ja, ikke sant. For eksempel sånne ting. Så det er jo en sånn jo... fin psykologisk måte å bli det på, at ikke nå skal jeg sitte her med matboksen min med det ene kakestykket. Jeg tror det er bare tar, mens kanskje andre synes faktisk er kjempegodt. Ja, faktisk. Ja. Åpne horisonten til andre. Så man kan prøve å snu litt på tankegangen, Skjønt. Mm. Ja, nei, det er litt sånn psykologi dere må jobbe med. Så både dere må være detektiver, sånn som Fedon snakker om, at han er nesten sånn detektiv. Ja. Og så må dere være litt psykologer i tilnærmingen her. Ja. Og jeg hørte Fedan nevnte, og det er jo helt riktig også, og så lærer vi ustyrtelig mye av våre pasienter. For veldig mye av dette med matintolerans, så har vi jo lært av pasientene, når vi sitter og hører på hva de forteller, og alt det de har vært igjennom, og all den hjelpen de ikke har fått, og så utrolig mye du lærer når du sitter og hører på dem lenge nok. Mm. For de har veldig mye å fortelle, hvis du bare har tid til å høre på dem. Mm. Ja. Men er det sant, fordi det er jo, jeg har fått mange tilbakemeldinger på både podcasten, episoder med deg og han Erik. Men så er det, alle skal på en måte prøve å finne en forklaringsmodell for å beskytte seg imot å faktisk ta inn det dere sier. Ja, riktig. Ja. Og et av det argumentet, må man absolutt på død og liv bli sånn lav karbo? Jeg synes disse ekspertene er så uenige. Noen sier at du skal være paleo, noen sier at du bare må alt bli bra hvis du går på lav karbo. Er dere liksom låst i det? Nei, det er absolutt ikke. Men sånn, generelt så har vi lavkarbo sånn i bunnen, fordi vi synes at det er det mest fornuftige, og den type mat er det mest fornuftige. Men du kan si at lavkarbokosthold kan jo være et sted mellom 20-100 gram karbohydrater per dag, ikke sant? Men et vanlig norsk kost er 300 gram. Mm. Så det er jo alle grader av det også. Sant? Hvis du går på ketogenkost, det er jo veldig strikt. Ja. Men for noen er det veldig viktig og veldig bra, og de føler seg helt tipptopp, og det er ved å spise mest animalsk, og på en måte grønnsaker som vokser over jorden, og fett, og kanskje litt bære og kokosmelk. Mm. Så mange har det strålende på det, men det er jo ikke alle som må gå sånn for å føle seg vel. Nå tenker jeg ungdom for eksempel da. Ja. Ungdom som går rundt om å ha hjernetåke, og
migrene. Ja, men da kan jo på en måte det viktigste der, det kan jo være å oppfordre til mest mulig mat fra grunnen, altså kjøpe litt salater, ikke bare kjøpe skoleboller, du må jo trade litt med dem, hva kan du klare å gjennomføre sammen med kompisene dine, eller på skolen, eller i friminutten og sånn. Mm. Så hvis de kan klare det, og hvis de for eksempel, hvis det melk, så gir de hjernetåke og migrene, så jo det viktigste å holde seg ost og vekke fra ost og fløte og rømme og krem fraiche og alle disse tingene her. Mm. Men du kan også bare tenke på sånn som jeg kjenner da, som studerer i Oslo og som sliter med å egentlig fordøye melk og gluten da. Hun sier jo ofte nei til, altså hun sier nei til å være med venner ute og spise, fordi at hun vet at da det liksom pizzerier eller noe sånt, så går hun hjem og spiser. Det skaper jo også en ensomhet. Ja, ja jeg tror nok det, men jeg tror, altså det veldig lenge siden jeg var på en pizzarestaurant, men jeg tror også at der kan du kjøpe en salat, for eksempel, kan du ikke det? Jeg vet ikke. Nei, og, men altså for noen, la oss si ungdommer da, hvis de hverken skal ha gluten eller melk, så kan du i hvert fall på de fleste pizzarestauranter få en glutenfri pizza, og så får du bare si at det skal være uten ost da, så får du tomatsaus og kjøtt og den type ting. Ja. Så det går, og jeg tenker sånn, jo flere som ber om det og gir beskjed om det, du ser jo mer får vi av det. Mm. For de som har restauranter og butikker, de vil jo selge. Og hvis de kan selge sånn og sånn, ikke sant? Du ser jo bare på all veganmelken som har kommet. Ja. Det er ikke akkurat denne veganmelken, jeg synes ikke det er akkurat det er sånn helsekost, men for de som absolutt ikke tåler melk og melkeprodukter, så er det bedre å piske krem og gryr enn å piske det fløte, selv om ikke gryr er et helseprodukt, fordi det er et prosessert produkt. Mm. Men ikke sant? Du ser jo altså bare de siste 10 årene, for 10 år siden var det ganske vanskelig å gå på melkefritt. Nå har du jo et hav, altså inklusive oster og smøroster og strøoster og andre oster. Så det kommer etter hvert som vi ber om det, og spør etter det. Og det der, altså, dere ikke helt sånn notorisk lavkarbo og keto i møte med pasientene. Nei. Og det også mulig, sant? Fordi at det liksom så mange stemmer ute i det offentlige rommet nå, et kun råvarebasert. Og i det rommet der det bare kun råvarebasert, så passer jo ikke gryr eller glutenfri pizzabunn inn. Det blir for vanskelig. Det blir for vanskelig. Men det er derfor jeg mener at hvis den legger opp til en hverdag og altså mest mulig hverdag med mat som råvarebasert og behandler riktig, så går det faktisk an å kose seg med både gryr som inneholder litt rare plantolje en gang iblant, og en ost, ikke sant? Uten og hvordan kan man på en måte, kan vi kalle det balansert da? For jeg synes at dette her blir ofte at man må forsvare seg med seg. Ja, man skal ikke være helt nazi, man skal ikke bli helt hysterisk. Det er et typisk argument også for å plassere folk som går en litt annen vei. Riktig, ja. Er jeg nazi eller hysterisk? Ja. Det er så negativt laddet. Ja, altså jeg tenker sånn, og dette hørte jeg på en annen podcast eller en bok jeg leste, at vi har en viss porsjon viljestyrke. Og da, hvis du kan ikke både liksom gå på lavkarb, gluten, kutte melk, kutte sukker, kutte røy, kutte alkohol, kutte gryr, kutte alt, ikke sant? Og trene og være kjekk og grei. Du klarer ikke alt det på en gang. Du må velge, altså pick your fights, du må velge det som viktigst for deg. Og for en ungdom, hvis du tar en ungdom da i hjernetåka med masse kviser og migrene, ikke sant? Så kan det være melk som er problemet, og at hvis du fjerner melk og melkeprodukter, så kan det løse hele problemet for vedkommende. Og da trenger du ikke gjøre det vanskeligere, selv om du kan oppføre det til å spise grønnsaker og så videre. Så vi prøver alltid det, hva kan du klare å gjennomføre? Selv om det er utslag både på gluten, melk og egg, så kan jeg si, hva kan du klare, og hva tror du mest passer med deg? Jo, jeg tror faktisk at det er melk, for det har alltid vært et problem for meg. Ja, da begynner vi med det, og da er det mye bedre at du gjør det 100%, for da ser du effekten av det ene tiltaket. Så vi prøver å jobbe med det. Det er ikke sånn at alle skal gå på lavkarbo, og også barn, vi oppfordrer ikke de til å gå på lavkarbo. Nei. Det er ikke nødvendig. Nei. Men det tar jo ikke skade av å ete en kotelett og en salat. Nei. Men det er også å anbefale, nei. Nei, vi trenger ikke bruke, vi bruker ikke nødvendigvis ord lavkarbo en gang. Vi bare forteller hva, ikke sant? Regne hele råd. Riktig sant, ikke sant? Ja. Og så hvis det da, hvis noen, altså så er det noen som da ikke tåler gluten, da kan de gjerne spise glutenfritt brød, men det er jo ikke lavkarbo, men det kan jo løse problemet deres. Men så er det noen som ikke tåler korn i det hele tatt, og de må jo da spise kornfritt. Men de kan jo godt spise frukt og bær og poteter, altså de må ikke være lavkarbo. Nei.
for nå snakker vi liksom fjerne de proteinene som gir problem. Ja. Men liksom, det jo fornuftig å ha et stabilt blodsukker, det tror jeg mange kan være enige i. Det og da det bedre, og spesielt hvis du skal ha et intermitterende faste, og ikke spise så mye karbo, for da går jo blodsukker opp, og så raser det ned, og så du sulten etter 2 timer. Mm. Så det jo mye enklere i hvert fall å ha stabilt blodsukker ved å spise mer fett og protein og mindre karbo. Ja, så det lettere å stå i sånne ubehagelighet också när blodsukkeret ditt är någorlunda stabilt absolut. I möte med de utmaningarna som för exempel att gå på butiken och absolut som husbonden din sa att det borde ju egentligen ha varit bakerst i butiken i ett nästan lucka rum på 20 minus. Ja. Och det är det ju väldigt många som säger för jag liksom bara efter jobben måste ha en choklad på vägen in i butiken. Mm. Men när du går på low carb så klarar du stå emot det för de har inte det suget. Nej. Det är ju först så försvinner det suget efter socker. Ja. Du klarar att stå där och ta rationella valg. Ja. Men så är det också det där med hvis vi går in på de proteiner igen så vi snackar om boken då. För detta det är ju intressant för disse här disse kasomorfin eller disse glutenmorfin liknande stoffene. Ja, det ger ju en morfinliknande effekt i hjärnan. Så väldigt många av disse, de bara älskar mjölkprodukter. Mm. För det är det sannolikt att gör det något gott med hjärndis. Det har en morfinliknande effekt på olika nivå. Så hos någon, men det är vi inte ofta, men vi har hört det att de kan faktiskt få abstinenser när de kutter mjölkprotein. Ja. För då försvinner det några kemikalier från hjärnan, ikke sant? Mm. Som om du slutar med en avhängighetsskapande medicin. Ja. Men det är inte ofta vi hör det så de flesta går grejt men väldigt många alltså det är nästan sån ju mer du bara må ha det ju mindre tåler du det sannolikt exakt det är liksom addicted på det. Mm. Visst någon kan nog sitta och höra på så tänker jag sörn mig äter ju vetebollar kvar nästa dag för det är min stora glädje i livet kanske inte tål gluten kanske ska rätt sätt droppa gluten på alla måter nu. Hur länge må man egentligen gjør det over tid for å få en riktig jo altså det som disse peptidene som vi snakker om da, disse små proteinene som kan komme inn i hjernen de vår erfaring at de forlater systemet i løpet av 2-3 uker, så veldig mange forteller, og så gikk det 2-3-4 uker og så våkner jeg liksom til liv og hjernetåken forsvant, og jeg følte meg mye bedre i hvert fall de kjenner god bedring så det en av de peptidene forsvinner. Men så är det någon hvor det ikke skjer, men det är liksom de alvorlige syke, ofte de som har ME, altså veldig syke, ligger liksom til seng samtrent, ikke sant, og klarer ikke ut for noen ting. De tenker vi i hvert fall, for dette der, de blir ikke friske på 3-4 uker, men de har sannsynligvis en kronisk betennelse i hjernen, akkurat så du kan ha en kronisk betennelse i huden. Mm. Og hvis du har psoriasis i hele huden, så forsvinner ikke det på noen uker, det kan ta måneder. Så de som är virkelig syke med ME och väldigt sån kronisk utmattelse, där kan det gå ett halvt ett år till ett år. Och det är därför vi syns det är så väldigt viktigt att registrera ändringarna så att du ser att det är ju en ändring från månad till månad i varje fall liksom det går ner sakta men du ser att det är en bedring. För man ska ju vara lite tålmodig. Det är mycket checkar när det försvinner på 3 veckor. Ja. Så då måste man vara lite tålmodig och väldigt stark i troen för att se det sant. Ja, och vi lever ju en quick fix kultur. Ja, nämligen. Du skulle ju ha egentligen så skulle du ha stött Sofia och Erik Hekseberg ut av hjärnetåken på 1-2-3. Ja, riktigt. Det hade helst stått. Ja, ja. Då den sålt mer tror jag. Ja, det kan gott vara. Men altså noen så blir det i hvert fall 2-3-4 uker, mens for andre kan det ta lengre tid. Men mange merker forskjell på uker, altså. Ja, så når du tar en sånn beslutning, så må du klare å da må du ha en innstilling. Du må stå i det i en måned, i alle fall. I alle fall. For å kunne, og så ta litt sånn statusrapport, sånn, sånn som det skjema i boka, sånn at du kan måle før og etter. Riktig. Ja. Ja. Og så kan det jo være at noen da, kasta i sig en vetebolle och bara ska ni notera. Världen fallt på plats igen guk och deilig. Men vad har du då gjort? Så hvis det sker då eller säger att inte tålte gluten då. Mm. Så kan det ske att det gick bra den dagen, men det kan vara och så går det 2-3-4-5 dagar och så börjar tarmen att lida igen och så börjar läcka. Någon kan märka det redan dagen efter på att de är trött eller lite sån i tåka eller där. Men hos någon kan det gå kanske upp till 10 dagar för det börjar ske någonting, men och därför är det väldigt viktigt att notera. Mm. Så det är väldigt olika hur raske de reaktionerna kommer är vårt intryck då. Man borde rätt sett ta lite av sån dagbok som almanack på hälsa sig. Ja, absolut. Ja. Har du det?
Nei, men jeg spiser ganske, altså jeg merker veldig godt hvis jeg skjer ut en helg, ja. Fordi du familiebesøk eller fest eller sånne ting. Men det ikke de store utskjelsene. Nei, men du det lever kan jo bli for stabilt liksom. Ja, men det kan jo bli, det, altså bare det for meg å spise lavkarb og kaka kjenner jeg at det ikke er så veldig bra, litt for mye alkohol, det kan kanskje være noen brødskiver, et rundstykke. Mm. Og da synes vi alltid, å nå er det mandag, det fint, nå har vi på den igjen. Så, ja. Så, men, det som, men der også vi veldig forskjellige, for vi klarer å dra sin etter relativt ja. Kort tid. Ja. Mens noen, når de da falt ut, så de på å kjøre igjen, mm. og så vil de ha ja, brød og ost og sukker og sånn, og så kan de holde på ukesvis og månedsvis før de kommer klare å ta seg inn igjen. Mm. Men, ja. Men det igjen, som jeg sier, trening gjør, altså hvis du stadig vekk gjør det, liksom, ja, nå gikk det 3 uker, og så gikk det 2 uker, og så gikk det 1 uke, kanskje jeg klarer etter en helg, og så etter en dag, så har du jo vunnet mye, at du klarer å ta det igjen, for alle, jeg tror alle, skjer ut med noe, ja, et eller annet, altså det er ingen som blir 100% perfekt. Nei. Så kanskje for de fleste av oss, er det kanskje greit nok å leve 80% som du har lyst til å leve, at det holder, for å holde deg, altså det viktigste med dette her, det er jo å holde seg frisk og føle at du har kreft, at det er det du har lyst til å utføre i livet. Ja. Det er jo ikke noe annet. Og da må hver og en gjøre sine individuelle erfaringer. Og så må du bli kjent med deg selv, da, og ikke bare sammenligne deg med kulturen rundt deg. Da. Nei, ikke sammenligne med andre. Mm. Altså, noen tåler mer enn andre. Noen kan bli 100 år, og de gjør alt galt. Mm. Men det, hvis det ikke gjelder deg, så er det liksom, ja, da må man rett og slett kjenne på det, bli kjent med seg selv, hva det som fungerer for meg. Mm. Og så må du gå litt for det. Mm. Ja. Hjernetåke. Er det liksom, hva er hjernetåke? Er det et symptom som gjør at man kan ende opp med en diagnose som ADHD? Ja, altså, hvis man går den ut, drar den ut? Ja, altså du kan si hjernetåke, det er jo ingen diagnose. Hvis vi prøver å skrive en diagnose i journalen, så kommer det ingen diagnose med hjernetåke. Nei. Men du kan si de som har ADHD, det er det jo en del, altså, sånn så Reichelt forsker på ADHD, autisme og sånn, de har jo ofte disse peptidene. Ja. Så du kan si det jo kanskje, så vi har en del som kommer med ADHD som får det veldig mye bedre når de kutter ut av gluten eller melk, for eksempel. Mm. Så det er jo en form, altså, det, før ville man jo kalt ofte, nå er det veldig mange som får diagnosen ADHD. Mm. Før når vi var barn, så var jo det kanskje litt sånn vimsete, uryddige, rotete folk, kanskje de var litt der, men nå skal alle ha en diagnose. Da var det mange. ADHD. Jeg ganske rotete. Jeg tror det var veldig mange som hadde det. Ja. Men det klart, mange av de blir mye roligere hvis de kutter ut dette morfinlignende protein, ikke sant? Mm. Så det ligger liksom inne i den aksen med disse peptidene som vi måler. Og så er det jo, men også mange som er nedstemt, deprimert. Det kan ligge mye inne hvis du går lenger ut i psykiatrien, men nå har vi liksom holdt fokus på liksom den lettere hjernetåka da. Mm. Men du kan jo også få hjernetåke, for eksempel, mange kan nok føle på det hvis de har lav stoffskifte som ikke er under kontroll, så kan de ha en hjernetåke. Vi får jo mange som spør, som sier det, jeg tror de har lav stoffskifte, for jeg er jo liksom helt i tåka. Men så har de ikke lav stoffskifte, men det kan de ha. Men de kan ha disse problemene med korn og melk, for eksempel da. Mm. Man kan jo være hjernetåke, litt sånn, noen snakker om ammetåke, stress er jo kjempeviktig i forhold til dette her. Ja. Så stress, det har vi alltid med oss. Det kan vippe over både en tarm og et hode og en kropp og smerter, og det kan gi det meste, egentlig, tenker jeg, med stress. Mm. Så vi er veldig opptatt av stressmestring. Men hva er det slags faktorer som gjør at folk kan bli så stresset at det går utover at man får hjernetåke og... Nei, det tror jeg er fordi vi har, altså du kan jo bare gå tilbake til min egen barndom. Mm. Du går til skolen i fred og ro og hører på fuglen og hører på bekken og lyder litt her, kanskje var en bil her og der, men sant, nå skal man jo gå, nå går man jo med hodet ned i mobiltelefonen, tekster og sender mailer og ungdommen er jo på alle disse sosiale mediene. Det er jo ikke sekund ledig. Altså, før så satt du på en båt og så ut på sjøen, mens nå sitter du langt ned i telefonen og holder på med noe der i stedet for. Så vi er jo liksom ikke til stede i naturen. Det er ikke noe fred og ro, det er ikke noe friminutt hvor du bare sitter og glor og egentlig kanskje kjeder deg litt. Hjernen er ikke skapt til å være overstimulert. Nei, den er skapt, ja. Så dette med å ha hvile, bare med at det ikke skjer, skru av alt liksom, bare sitte og
slappe av. Mm. Og så dette med å sove godt. Veldig mange sover jo for lite, fordi at de legger seg for sent, for det er for mye spennende på TV og på datamaskinen og rundt omkring. Så de sover alt for lite, og det er jo veldig viktig for hjernen å få nok hvile for at den skal regenerere og være frisk neste morgen. Og den vasker seg jo rett og slett om natten, det blir en sånn skikkelig vask. Nå hørte faktisk en helt ny studie som var i forhold til denne hunt-greia oppe i Trondheim. Det hadde over en lang periode, mange hundre pasienter var det demens, Alzheimer, Alzheimer pasienter, at du, hvis du, for man har jo tenkt at du må sove veldig godt og lenge for å ikke få det, men nå viser det seg at hvis du sover kjempedårlig våkner mange ganger for natta, så er du mindre disponert for å få Alzheimer, ifølge den studien. Ja, det er ikke så lett å hva man skal tro på etter hvert. Nei, ikke Nei. Sant. Men jeg opplever nå i alle fall at jeg fungerer mye bedre når jeg får i alle fall mine 7 timer søvn, og hvis jeg må leve på 5-6 timer søvn, så synes ikke jeg at det fungerer så veldig godt, og har den følelsen av at jeg er fyllesjuk. Ja. Da går jeg rundt med litt tåkehaud. Hvis jeg har sovet for lite, da våkner jeg, og så er jeg sulten når jeg våkner. Jeg føler ikke at ting funker. Sånn er det vel for mange. Hva er dine beste råd til å sove godt om natta? Hva gjør du for å sove best mulig om natta? Ja, vi prøver ikke å drikke kaffe om kvelden. Altså, noen tåler jo masse kaffe, men de fleste bør kanskje slutte klokka 12 om dagen, for det påvirker søvnen. Mm. Alkohol påvirker søvnen veldig, sant? Hvis du drikker alkohol, så sovner du kanskje raskt, men så våkner du kanskje midt på natten, og du har en dårlig søvn, det vet man. Så alkohol er ikke bra. Og så er det noe med det om kvelden, sant? I stedet for å sitte og se på TV til langt på kveld, så kan du heller lese en bok, ikke sant? Som i gamle dager, da leste man en bok på sengen til man sovner, liksom. Altså litt sånne roligere ting, ikke sitte med alle disse skjermene og lys og bråk, og at du får liksom roet denne siste timen. Ikke gå trim liksom helt sånn på slutten av dagen, gjør det tidligere kanskje. Ja, og så tror jeg det litt lurt å legge seg tidlig. Altså veldig mange er jo oppe til 11:30, at du liksom begynner å putle på sånn i tidtiden. For mange, hvis du da står opp klokka 6, så trenger du de timene. Ja. Så det kommer jo an på når du står opp da, men ikke sant? Jeg merker når jeg legger meg tidlig, altså sånn 10-11 tiden, så sover jeg raskt 9-9,5 timer. Mm. Og det er i perioder i hvert fall, og det er for det jeg trenger. Altså hvis ingen vekker meg, så jeg tror nok mange, så i hvert fall et sted mellom 7-9 timer trenger vel de fleste. Ja, ja. Det tror jeg. Ja, men det er, liksom, det er noe med roen ned, senke lyset. Mm. Ja, noen bruker sånne briller og så videre for å få liksom blålys og sånn, men det er viktig å roe seg ned, tror jeg. Mm. Mm. Hvordan var det å skrive denne boka? Fikk du noen nye oppdagelser og innsikter som du tar med deg i din videre pasientbehandling? Ja, altså i denne boken så gikk vi ikke sånn veldig inn på forskningen, for det er ikke så mye forskning, så denne er liksom veldig mye basert på våre kliniske erfaringer da. Ja. Men nei, jeg synes det var veldig, vi synes det var veldig kjekt å skrive den, jeg har skrevet den sammen med mannen Erik da. Så det er liksom det å gå gjennom de historiene, liksom det gir oss jo mye, det var fantastisk mye bedre. Og jeg tenker sånn i forhold til folk som kommer i arbeid, ikke sant? Og så både for den enkeltes helse, den enkeltes økonomi, samfunnsøkonomi, og få folk tilbake i arbeid. Mm. Og den gleden veldig mange som har fått livet tilbake, altså det er jo sånn som vi hører stadig vekk. Så det var jo veldig greit for oss å systematisere litt, og det å bruke den skåren som vi har satt opp, det synes vi var litt nyttig, for det liksom, i mange forskjellige settinger, uansett hva det måtte gjelde, det kan du bruke på smerte og på uansett hvilke symptomer og plager du måtte ha, det at du registrerer litt på det selv. Mm. Men jeg synes det var veldig fint å få systematisert det litt. Mm. Så jeg håper at det blir nyttig for mange der ute. Mm. Og siste jeg har lyst til å spørre deg om, det er, vi lever nå også i en tid der folk har mye dårligere råd om å være mer bevisste på hva de bruker pengene sine på. Ja. Og jeg hører i hvert fall ofte at et argument for å ikke leve og ete på den måten som kanskje dere anbefaler, at det går ikke an, for det er for dyrt. Hva er dine beste råd til å klare å leve og ete sånn som dere anbefaler på et begrenset budsjett? Har du noen sånne tips? Ja, altså jeg tenker hvis du skal begynne å kjøpe vilt kjøtt på øverste klasse og gressfôret og kjøtt og sånn, det blir dyrt. Det synes jeg ikke er dyrt. Mm. Så det må man ikke for å oppnå disse resultatene. Men også tenker jeg sånn,
Altså, jeg har flere frysebokser, og de står så full av kjøtt og fisk og fugl, som jeg kjøper halv pris. Og jeg går på sånn meny, der har de veldig ofte sånn bakers, altså sånn too good to go, eller hva det heter. Ja. Sånn at det på en måte ting som går ut på dato snart, eller at de har for svære lager og ting. Så jeg kjøper veldig mye av det, og der får du masse god mat til halv pris. Ja. Og nå har jeg til og med fått med en sånn app, hvor du kan gå inn og følge med på disse her. Ja, hva den heter? Ja, hva heter den? Den heter Too Good To Throw, var det det? Too good to go. Ja, der forskjellige sånn, ja. Så du kan liksom velge for eksempel en sparbutikk. Ja. De har, det er ikke alle butikkene som har det, men en sparbutikk kan ha det, så kan du velge dem som i nærheten av deg. Ja. Og der kan, har de oversikt over, nå er det for halv pris, og det er for halv pris, og det er for halv pris. Mm. Ja, så kan du gjennomhandle det. Så på en måte, det er jo kjempegreit, så sånn kan man få det mye bra kjøtt, og fisk, og fugl. Mm. Og så er det sånn at det, det som er dyrt med et sånt kosthold eventuelt, det er jo proteinene. Så et lavkarbokosthold, hvis man skal gå på et lavkarbokosthold, så er jo egentlig det å spise helt normale mengder protein, men i stedet for å spise så mye brød, potet og ris og pasta, så spiser du mer fett. Mm. Og fett er veldig billig per kalori. Ja. Og fett, da snakker vi jo om smør, selv om det er laget fra melk, så er det veldig lite protein der, sånn at de fleste tåler smør. Mm. Og så er det da, hvis du da ikke bruker melkeprodukter sånn generelt, så er det jo da olivenolje og kokosfett og avokado og den type ting. Og naturlig fett fra dyr. Og naturlig fett, og fett kjøtt og fett fisk mm. og skinne på kyllingen og ikke skjære fettet, spis det, ikke sant? Ja. Koke kraft på beina får du også fett. Mm. Så på en måte fett er billig per kalori, veldig billig. Ja, ja. Så det er jo det vi egentlig blir, sant? Masse grønnsaker, det kan jo være dyrt, men der kan man jo også, da er det jo litt av poenget å kjøpe grønnsaker i sesong, for det er jo veldig forskjellig på det også, og jeg synes jo også, altså, til dels økologisk kan jo være litt varierende kvalitet, og det kan være ganske dyrt og sånn, men i hvert fall det er perioder hvor det er veldig mye tilbud, så er det blomkål, og så er det brokkoli, og så er det tilbud på ting, og da er det jo, kjøpe det da. Ja. At du lever litt mer når, altså følger meg på tilbuden rett og slett. Ja. Ja. Og hvis du har så dårlig råd at ikke du kan tenke økologisk, så er det jo da veldig lurt å gå inn på disse her listene til Økologisk Norge, som heter Skitt 19. For da kan du se hvilke... De som er verst, ja. Ja. Hva er verstingene av vanlige grønnsaker som ikke er økologisk sertifisert? Ja. Og så kanskje holder du deg unna deg, eller velger økologisk der, og så satser på de produkter som er mindre utsatt for sprøytemidler. Og så er det, jeg i hvert fall kjenner til en del sånne Asia-butikker, og de synes jeg er veldig fine. Så for der er det sånn at de plukker ut varer som ikke er helt tipptopp, og de kan typisk ta agurker og skjære av en liten snei, ikke sant? Og så tar de 4 agurker en pose og selger for 10 kroner. Ja. Og det synes jeg, så de har sånn respekt for maten også, de kaster det ikke. Ja. Og så kommer du inn der, og jeg kjøper det over til jeg, hvis jeg synes det er ok, og spesielt hvis du kan lage en gryterett med noe grønnsaker oppi, så gjør jo ikke det noe, veldig ofte bare litt du skal skjære av. Ja, og det kan være pensjonister og studenter og så videre og sånn, og så synes jeg vi skal ikke kaste mat. Jeg er veldig for å ikke kaste mat. Ja. Og det går jo å kjøpe det som snart går på dato, ikke sant? Og bruke, skjære av det som er litt råttende, og så bruker du resten. Mm. Jeg synes det kastes alt for mye mat. Jeg synes det er helt fløyt, men det er det heldigvis blitt mer og mer bevissthet om nå da. Ja, det håper jeg at jeg tar til etterretning. For der, vi kaster ca. 30% av all maten i kjøp, og det er jo helt forkastelig. Ja, det synes jeg er riktig litt forkastelig. Ja. Jeg husker når jeg stod på midt i matfatet på Hamar, og hadde en sånn her workshop med sånn fermentering, så stod med kål. Ja. Og så anbefaler jeg at du deler opp kålen i to, og så skal du skjære ut den der stilken i midten. Og så... Før så gjorde jeg ikke noe nummer av at den skulle brukes, men nå bruker jeg jo så slicer den opp og så stapper ned i det når jeg har liksom knadd og fått ut safta. Liksom. Ja. Da stapper jeg det ned i, eller jeg tar vare på det. Og det, og lager, for eksempel, har det en wok. Ja. Det fikk jeg jo da tips av en som var, det var to sånne her, jeg tror det var fra Korea, to damer. Relativt unge som var og så på den workshopen, så mamma og tante, de tar alltid vare på disse, og så, og så og lager enten brårull eller våken, så du kan på en måte, hvis du bare klarer å tenke, for vi er så vant med, brokkolistilken da,
Ja, nei, den mor, det er jo så mange som kaster den. Ja, ja, nei, det er jo helt, ja. Jeg er vokst opp med en mor som ikke kaster noen ting, så jeg er veldig vant med det. Men jeg tror vi må komme litt tilbake der. Når folk snakker om strømregning og andre ting, så kan man spare mye penger på å bruke alt på maten. Alt som kan brukes. 30% av det du kjøper. Så ja, så det viktigste er å holde orden på kjøleskap og frysebak, sånn at du slipper å kaste det. At du bruker det før det blir dårlig. Og så er det jo noe med lukte og smake og se, ikke sant? For det er jo veldig mye som går ut på dato, som har gått ut på dato, som er helt ok. Ja. Du må bare lukte på det. Og ofte så er jo sånn typisk kjøttvare, er jo mye mørere når det er riktig. Mot slutten, ikke ja, sant? Ja. Av å ha gått over tid. Så man skal ikke være så livredd for Nei. Sånne datoer. Nei. I dina veka får du 10% rabatt på alt i nettbutikken min på gryhammer.no ved å bruke kupongkoda POD. Altså P-O-D. Husk på at du må legge det du ønsker i handlekurven før du får brukt koden, altså kupongkode POD, P-O-D, for å få 10% rabatt på alt i min nettbutikk. Ja. Er det noe mer du har lyst til å legge til til det vi har snakket om nå, som du synes vi ikke har berørt rundt den nye pen? Den var veldig pen. Ja, jeg er veldig fornøyd med den og redaktøren. Jeg var veldig fornøyd. Mm. Nei, jeg vet ikke hvor mange som i tåka der ute. Du kan si vi treffer jo en del av dem fordi de kommer til oss og presenterer det, eller vi får høre om det. Så det blir litt spennende, ikke sant? Men jeg tror nok veldig mange... Altså, vi har jo nevnt Eriksen en lille historie der også. Altså, jeg tror nok det er mange som går i tåka uten at de kanskje helt vet at de i tåka, for de vet ikke om noe annet. Mm. Sånn at noen for eksempel, ja, de kan liksom gå rundt til liksom trøtt og sliten og liksom, og så fjerner de for eksempel et eller annet protein de ikke tåler, og så, oi, det blir mye klar i hodet. Mm. Så jeg tror faktisk det ganske mange som ikke helt vet om det, for de har alltid bare hatt det sånn. Mm. Sånn var det i hvert fall med Erik og melkeprodukter, så han rører det jo ikke lenger, for han blir så sliten og trøtt av det. Ja. Den historien delte jo han vakkert i den podcast-episoden ja, som han var med. Ja, det stemmer. Ja, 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 riktig ja. Det. Ja. Ja. Og jeg tror nok det er flere av de. Jeg tror ikke han er gjennom det. Nei. Nei. Nei, så vi håper det veldig mange som får glede av han da, for det er ikke så vanskelig at man må legge opp absolutt hele kostholdet. Man kan begynne med det ene momentet som man har mistanke til, for eksempel. Ja. Mm. Og rett og slett få en kunnskap og forståelse av sammenhengene. Og det ja, vil ja. Jo dere formidle. Det har jo dere formidlet pent i denne ja, boka. Så det er jo noe om å i hvert fall vite om det, kanskje teste det ut. Ja, da vet man i hvert fall at det er årsaken, og så får man velge hvordan man vil leve livet sitt da. Men det er jo greit å vite i hvert fall. Mm. Mm. Da tar du et bevisst informert valg, hvis Helt du har riktig. Ja. Kunnskapen i boka i bunnen. Ja, ja. Ja. Okay. Det er målet med boken. Ja. Tusen takk for at du var med. Og belyste dette her temaet. Takk for at du vil være med. Veldig hyggelig det. Mm. Og tusen takk til deg som lyttet til denne episoden. Jeg håper du fant den interessant og nyttig. Og gjorde du det, så blir jeg veldig glad om du støtter podcasten ved å følge den på Spotify og på Apple Podcast-appen eller andre plasser der du liker å lytte til podcast. Sånn at du blir oppdatert på den nyeste episoden fra meg til hver tid. Der kan du også legge igjen noen stjerne sånn at den blir synligere på listene. Og så blir jeg strålende glad om du deler episoder som du liker med andre, som du tror kan ha glede og nytte av tema som er løftet frem. Jeg håper du får en strålende veke, og så gleder jeg meg til vi høres igjen i neste veke. Igjen, tusen takk for at du vil lytte til podcasten min, og alt det andre styrer med, sånn som nå over 10 år gamle bloggen min, ulike nettkurs, gratis meditasjoner som du kan laste ned, og nettbutikken min finner du på hjemmesiden min gryhammer.no.